Denen kan her han he. Han har mye kniver og mye kunnskap om kniver, så han han ikke redd for å dele kunnskapen. Jeg skal prøve på den. En litt ollete sang. Full av oll. En sang full av oll. En, to, tre, fire. Mor hun har sin kjøkkenkniv. Og far han har sin tollekniv. Og søster, hun er sikkert kniven. Og bror og mann, han tar egentligvis en hele høy. Mitt navn er Bjørnar Vigeland, og jeg var lite skar jeg meg. Nå reiser jeg rundt for å advare deg ved kurs og opplegg og demonstrasjoner, så jeg tilpast alle aldre. Jeg lærer mor å skjære brød uten å stikke seg og blø. Jeg lærer far å smi av fløyte. Det kan være vanskelig nok det. Det kan være vanskelig nok det. Du kan holde kniven feil vei. Du kan holde kniven opp ned. Du kan bruke for mye håndemakt. Plutselig glipper han, da skal du ha takk. Plutselig glipper han, da skal du ha takk. Markedet er fullt av kniver. Du må være litt opp. Først og fremst så må du tenke på miljøet du vanker. Hva er ditt behov, den situasjonen du er? Er det da du bruker vann av og til? Mitt navn er Bjørnar Vigeland. Far min heter Oskar Bjørnar Vigeland. Jeg er oppkalt etter han og bestefar som heter Bjørnar Oskar Sivert Petter Vigeland. Ikke vits med en altfor svær kniv. Han kan bli vond og arbeid med. En liten kan bli potløtte til en hel greie å ta med. Til en hel greie å ta med. Når kniver lange så vonde år, når kniver du kan slå i hova, så kan du stappa ned en lomme. All right, løs den slett ikke dumme. All right, løs den slett ikke dumme. Men du er tilbake til behovet av arbeidsområdet, det er det det grunner i. Fordel og ulempe, forskjellig alternativ, hvor mye penger du vil legge i. Hvor mye penger du vil legge i. Markedet er fullt av kniver. Du må være litt opp. Først og fremst så må du tenke på miljøet du anker i. Hva er ditt behov og den situasjonen du er? Er det da du bruker av vann av og til? Vil du lære smi, vil du lære sløya? Vil du lære rekke anledninger på kniver? Og ringer du bjørn? Jeg er oppgavet i dag. Det beste var bare etter Bjørnar Oskar Sivert Petter Vigeland.